Ja. Skal vi ta en tur inn da? Ja, gjerne. Se hvordan det ser ut? Oi, så her, ja. Det her er jo helt fantastisk. I dag er vi på Hafjell. I dag skal vi bygge en helt rå smørbu. Det er en du sikkert har sett før. Så bli med her, så skal du få se på utgangspunktet. Her har vi rommet som vi skal bygge smørbua i. Dette er et helt perfekt utgangspunkt for en smørbu. Her har vi sokkel til skap til svin. Og godstaver da. Vi har da juksa litt, så vi har forberedt oss litt. Mellom 5 og 10 cm høy. Ja. Perfekt. Det skal vi gjøre. Bra. Så hvis du ser her nå, så har vi laget det spesiallagd søppelskap med spesiallagd stativ. Så får vi laget et høl i benkeplata, så søppla går rett ned i søppelbanken. Fargen er jo selvfølgelig akkurat den samme som vi har på veggene her inne, sånn at hele smørebenken skal gå i ett. Og så fin designhytte som det greiene her, så kan jo ikke smøreboden være noe dårligere. Det første vi begynner med nå, det er å sette opp et veggstativ for å legge ski på, med ei hylle på i bånd. Så det er liksom første steg nå. Da setter vi den midt på veggen her. Nå har vi da en stødig og fin smørbenk å jobbe på, og da må vi ha en smørprofil som skal settes på den benken. Så da er det også å få montert en smørprofil. Det som er fint er at da har du sånne tvinger som du bare setter inn i de her hullet her, og så er det bare å skru den fast der du ønsker å montere det. Sånn! Da har vi fått montert profilen. Da er det også få montert og en sånn her holder som da skal dette er jo da den som kalles World Cup-profil, og her kan du da montere eller kan du sette skia på både med og uten binding. Den kommer i litt ulike varianter. Du kan også få bare en sånn T-feste som du monterer i bindingen. Det er ny svart maraton, ny av året. Denne her kommer du til å vinne mye skirenn på til vinteren. Swix har lansert et nytt type smørebord som er laget for boder med litt mindre plass, hvor du har dårlig plass. Om det er i garasjen eller om det er i boden inne eller ute, så er det et nedfellbart smørebord som du bare kan felle ned langs veggen når du ikke bruker det. Så tar det ingen plass, så vipper du det opp når du bruker det. Så nå skal vi vise hvor enkelt det er å monteres. Der har vi bordet montert på vegg. Stødig.
superenkelt å folde ned. Bare å dra ut splintene her. Og du har fortsatt kjempegod plass i boden. Du lurer sikkert på hvorfor vi setter opp 2 smørstasjoner i smørboden her. Men smører man mye ski, så er det også fordel å ha 2 smørstasjoner. Da kan det være 2 som smører samtidig. Men vi har også en plan for dette her. Hva er dette her for noe, Jan Olav? Her har vi en ny skirack for alle mann som ønsker et fint møbel å sette skia sine oppi. Den tar plass til 14 par langrønter. Så setter vi på topplate. Da er vi ferdig med smørbua, så da er det bare å vente på at Petter skal komme hjem fra høydeopphold. Så får vi se hva han sier. Så da tar vi kvelden og helga. Ja, hallo. Hallo. Takk for sist. Hallo, takk for sist, Petter. Ja. Hva da? Da har vi forberedt litt inne her ved smørbader. Ja. Skal vi ta en tur inn da, og Ja, se ja. hvordan det ser ut? Ja, nå er jeg spent. Hvordan ser det ut her? Oi, så her, ja. Det her er jo helt fantastisk. Se, vi har jo satt opp benker og sånn, og så er det jo med skuffer og sånn kan du legge bort litt utstyr og slik her, og få litt system på ting. Ja. Og så har vi jo lagd søppelstativ her, så det er mulighet til å Ja, så bra. Det er pose praktisk. og greier, så det er bare å ta ut og sette inn igjen. Så er det smørprofil, smørjern, og så er det jo da utvalg av alt du trenger her av klister, tørrvoks, produkter for konkurranse og produkter for trening. Så det er jo liksom mye bra produkter her i forhold til VM, og skal du gå Vasaloppet så har du jo maratonglider og den biten der. Ja. Og så er det jo litt verktøy i tilbehør i form av børster, rensevæske, sånne type ting. Og så er det jo, har du da muligheten til å ikle deg Strix Racing når du da skal smøre litt. Ja. Nå når jeg har egen smørbu, så ligger mye til rette for at jeg får muligheten til å dyrke en lidenskap til det å bli flinkere til å smøre ski. Da. Jeg har gjort det alt for enkelt. Jeg har gjort det enkelt. Jeg vil jo fortsatt ha det enkelt, men jeg tror det er lettere for meg også å bli mer engasjert i det som har med skismørning å gjøre, ta vare på skien, ta vare på gode par, og ikke minst kan være her og ha en stor del av skiparken min her i løpet av sesongen, så at jeg har lett for å komme meg på skitest også. Sånn at for meg så tror jeg det blir veldig praktisk sett å ha i smørbar med tanke på det å utvikle en skipark og ha ting enkelt da. Nei, det er jo altså å gjøre det enkelt, og litt er bedre enn ingenting da. Så det er jo en måte å få litt glider på skia, og da er det jo ofte at for eksempel skia er godt grunnpreppa. Jon har stått og grunnpreppa skia og gjort dette klart, og så kommer du og så skal du da ut på skitur, og da er det å bruke for eksempel en flytende glider, og den er jo veldig enkel og lettvinn å spraye på. Så jeg kan vise en gang først, kan du prøve etterpå. Og da er egentlig bare å spraye kjapt over sånn, og la det tørke. Ja. Så det er jo, dette her vil du få veldig gode og kjappe resultater på da. Hvor lenge holder en sånn spray seg da? Nei, det kommer... Før hver treningsøkt, eller holder det 2 økter?
Nei, det kommer an på hvor lenge det går, hvor mye slitasje det er i snøen, og litt over hvor mye grunnarbeid det har gjort under, men normalt sett så holder dette her i mange kilometer og mange mil, men klart, skal du gå lange turer, så er det greit å gjøre litt grann i forkant av hver tur, og dette går ganske kjapt da. Og da er det også å la dette her tørke først, og så få røbba opp festesonen godt på en klassisk ski. Og da er det også å bruke sandpapir. Så du kan jo prøve litt, og så se hvordan det er, og røbbe mellom smøresonene her. Og grunnen til at vi røbber, det er jo for å få festmåling til å sitte godt på skia. Og spesielt når vi nå skal over og legge klister etterpå, har vi litt slitasje i snøen, så er det veldig greit å få røbbe opp for å få enda mer heftig. Røbber du på alle føra? I grunn? Ja, vi røbber i hvert fall, men klart er det nysnø, fin snø og tørt, så trenger det ikke å røbbe så mye. Men det er alltid greit å bare røbbe litt hvis den har lagt glider. Men hvis du bare sprayer på og ikke får noe glider inn i i festzona, så er det ikke så nøye med røbbing. Men i hvert fall er det stor slitasje, så er det greit å røbbe. Og så har vi også smøremaskin. Hvilke tall er det klistermaskinen opererer med her? Jeg står 90, hva er det? Ja, det er jo temperatur. Ok, kan du justere den? Eller? Så den kan du justere med det hjulet her. Okay. Og desto lavere temperaturen er, desto hardere blir jo klisteret nedi. Og desto tjukkere lag får du på skia da. Så når du skal legge sånn grunnklister, sånn som grønt og blått og fiolett for eksempel, så må du ha den på litt høyere temperatur for å få det tynt. Okay. Men når det kommer sånn ut på vårparten og du skal bruke bløtere klistere, rødklister, universalklister, den biten der, så kan vi senke temperaturen litt, og da får vi tjukkere lag med klister. Okay. Så nå har vi jo gjort klart her i maskina, så har vi gjort klart det nye VM-klisteret, det som du skal bruke i Trondheim, på sprintstafetten der. Så det er jo det her som har vi spesiallagd eller utviklet for VM, for trønderføre. Så det blir spennende å se om det her slår til. Så det har vi hatt oppe i maskina, og så er det egentlig bare å rulle over. Og det vi gjør da, det er at det er greit å må bare se at den her går rundt, sånn. For nå er den varm nok, rullet er varm og maskinen er varm. Og så er det egentlig bare å rulle over og klemme til. Kan du prøve? Hvor hardt klemmer du? Nei, egentlig bare holde skia sånn er stabil ned på rulla. Og da starter du fra... Ja, du starter på teip, akkurat på teipkanten. Og slutter på teipen nå da? Ja. Ok. Da slår jeg ut den linje. Sånn her. Sånn, ja. Bra. Sånn. Så ser du, da ble det et fint lag. Og da kan du legge flere lag. Ja, ok. Og det som er en fordel her nå, det er at hvis du skal gå litt lengre turer, så er det jo fint å legge et grønt klisterlag i bånd for å ha noe å slite på. Og så legger vi dette her oppå. Så nå la vi jo det universalklisteret oppå det grønne. Okay. Og desto bløtere det er, desto tjukkere lag trenger vi med klister. Og da kan du legge flere lag, og da kan du rulle flere ganger. Så du kan prøve å rulle en par ganger til, så kan du se. Da gjør vi det. Men er det midt på, eller er det samme? Det er bare sånn, ja. Det er samme. Du ser at klisteret ruller seg på den rulla. Da ble det litt mer. Ja. Og så er det jo det høyeste punktet på skia er jo som regel her, omtrent. Og da kan du, hvis du drar et par drag ekstra der, så har du liksom, da har du litt mer akkurat i det høyeste, der skia er høyest på spenn, da. Ja, og så du vet jo, fra Ref Falun da, så hadde jo jeg goli, men da smurte jeg jo bare hit. Det er jo en hemmelighet da. Men da må du være god til å stake, og god til å springe. Eller du er egentlig dårlig diagonal, så du må springe utenfor sporet. Men det er jo alltid interessant å se hvordan ting utvikler seg, og akkurat med det her, når man bruker sånn rulle, så ser man jo hvor fantastisk jevnt det blir, og nå ser man jo også skille på der man har to lag,
og hvor tyngre det blir i midten. Og det som fint da, det jo også hvis du drar de to-tre kortere lag i den høyeste zona da. Hvis du gjør det nest sist da, og så drar du hele veien til slutt, så får da får du dratt over overgangene. Ja. Så hvis man ville ha litt ekstra feste, da det helt på kanten, så kan man jo fylle på rett under tåa. Og dette avhenger jo litt av spennet på skia og hvordan fører egentlig. Det veldig små marginer som avgjør en bra og dårlig ski når det gjelder på klister, og spesielt på klister. Altså det hårfint både på tykkelse og hvor langt man skal legge, og utifra sine egne ferdigheter og teknikk. Da. Og det husker jeg fra min tid, jeg forsket jo veldig på i den perioden med å legge litt kortere for å ha bedre glisprint. Og sprang litt utenfor sporet når det kom diagonalzona, reftrammen. Jeg var glad i stak der, det kom zona. Jeg måtte finne min måte å løse det på. Sånn at det veldig avgjørende. Og et sånt verktøy kan jo være forskjellen også på å treffe akkurat på riktig tykkelse på klisteret. Og hvis man bruker sånn maskin også da, på trening, i forbindelse med trening, konkurranser når du har hardøkta, så kan man også lære seg å kjenne litt hva som nok. Og man finner seg en litt sånn mal på hva som passer på seg da, utifra tykkelse på klisteret. Ja, Petter, da skia klare til å gå ut og trene på. Ja. Så da må vi få ønske lykke til med sesongen, og lykke til med en spennende sesong med både VM og Vasalopp og flere andre store renn som kommer på løpende bånd her. Tusen takk for det, og så takk til Swix for dere har laget den perfekte smørbrød for meg. Det kommer til å gjøre min treningshverdag enklere. Jeg tror jeg får til å få mer kontroll over det jeg skal gjøre på trening, og ikke minst min skipark. Så jeg gleder meg nå til å tilbringe noen timer i denne skiboden, for det her har blitt fantastisk. Bra, da får du bare fortsette å smøre det, Petter. Da skal jeg fortsette å teste et produkt her, ja. Ha det. Ha det bra. Bra, da er vi ferdig her på Motsettoppen i smørbua til Petter. Og det ser ut som at Petter var veldig fornøyd med det vi har lagt ned her av innsats og det vi har gjort i smørbua. Vi gleder oss til vinteren og gleder oss til en spennende og lang sesong med VM på ski i Norge og i Trondheim som årets høydepunkt.